Ida Hernes, det ender med tapp 16-22 for Vipers. Hvordan opplever du kampen? Vi spiller bra i forsvar, og så har vi en bra første omgang, og så roter vi litt i angrep, særlig andre omgangen. Så da skårer vi alt for lite mål. Så det er egentlig hovedproblemet i dag, tror jeg. Som du sier, dere henger godt med til pause. Det er 9-10. Veldig lite mål, men dere skårer enda færre i andre omgangen. Bare 7 mål blir det i andre omgangen. Det er veldig lite forbrusende vær. Ja, men vi skyter på litt for tidlige sjanser, og så bommer vi en del. Noen på veldig bra sjanser, og noen der vi skyter litt for tidlig. Og så er det litt rot ellers i angrep også. Vi får ikke helt flyten, og så er det vanskelig å komme til gode nok sjanser som vi klarer å score på. Men Vipers, de kjemper jo opp i toppen og er en av favorittene til gullet, så det var ikke noen dårlige lag dere møtte. Det var det helt klart ikke, men vi hadde håpet at vi kunne slå dem i dag likevel. Og sånn som kampen ble, så kunne vi hatt mulighet hvis vi hadde gjort det bedre selv. Så det var synd at vi ikke gjorde en bedre jobb fremover i dag. For din egen del, du har bursdag, gratulerer med dagen. Takk. Hvordan er det å spille Eliteseriekamp på bursdagen sin? Det er veldig artig. Vi spiller jo mye håndball uansett, så at det blir på bursdag, det kan fort hende. Særlig i januar når vi har mye kamper og sånn. Skulle jeg gjerne hatt seier da, det hadde vært en fin bursdagsgave i dag. Men du skårer vel et par mål i dag. Hvordan føler du det gikk for din egen del? Jeg følte at jeg stod bra i forsvar, og så var jeg litt passiv i angrep i starten. Og så ble det bedre på slutten. Da får vi litt mer fart i angrepet, og da kommer vi til flere sjanser. Og så gjør det. Byåsen har vært godt i siget i siste. Jeg har hatt 6 strake seire i serien. Med tap her nå, men hva det gjør imot helga? Da er det en ny viktig kamp hjemme i Europacupen. Ja, vi må bare fortsette å jobbe med det vi gjør og bli enda bedre på de tingene vi ikke fikk det så bra i dag, og så blir det bra til helga. Vi har jo nettopp spilt mot det laget, så vi vet hva vi møter. Og den kampen endte så vidt med tap, men de skal vel tas hjemme her da, etter helga? Det skal de. Det blir en spennende kamp på lørdagen. Tusen takk og lykke til. Takk for det.